Jeg tror frokostblandingpakka har spist opp en rotte. Lille Tove. Søppel er best. Ingen protest. Knoll og tått. Er du søt, Tove? Er du søt? Kommer du fram? Lydia! Jeg synes jeg hørte noe, se. Det er ikke vanlig melk. Det er sånn... Det var vel rismelk? Der er du, titta igjen. Nå er Karstein i gang. Du inn der også? Karstein, går det bra? Han er den som pleier å kløne mest her i gården. Han elsker flasker. De er skylda, by the way, men... Dere to klarer vel ikke å gå inn der? Gjør dere det? Den er veldig smal og liten. Du da? Kanskje jeg klarer det? Klarer du å gjøre deg så liten? Og så liten da. Som en sånn tannkremetype. Det lukter godt inni der. Å, det lukter så godt. Det var bare en liten videosnutt. Her er det, skal vi se, barnemiddag fra glass. Puff av ris. Hva var det for noe? Puff av havre. Banan, gammel banan, en litt spist på yoghurt, bare sånn så du kan tygge på den egentlig. Du skal jo ikke ha så mye yoghurt, så da holder du med en sånn. Tørka mais, nøtter å løpe med. Og den lukta så forferdelig godt. Ja, den er min, du snuppelup. Den er min! Min!
Ha det bra, alle sammen.